God jul! God jul! Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og det er nest siste dagen av Vlogmas. Vi har kommet til lille julaften alt. Jeg vet ikke hvor tid har blitt av, men det er egentlig litt trist. Det er like rart hvert år å faktisk bli ferdig, liksom. Vi gleder oss fra 1. januar, og så går det så sykt fort. Det går alt for fort, samtidig så er det mye jobb, så det er også en viss lettelse som følger med å være ferdig. Morgendagens Vlogmas-video er jo en bloopers fra Vlogmas 2022. Jeg tror det har blitt nesten som en tradisjon nå at lille julaften er en lookbook. Jeg husker ikke om det er akkurat på lille julaften, men det er i hvert fall mot slutten av Vlogmas vi pleier å ha en lookbook. Og det var et stort ønske om det i år også. Tatt for oss 5 forskjellige ansikt, tror jeg kanskje. Tør ikke å påstå det jeg sitter her akkurat nå, men jeg tror det ble 5 antrekk. Prøvde å ha en blanding av pent yttertøy og litt mer hverdags, og til og med en pysj. Måtte ha med julepysjen, vet du. Vi vil bare avslutte den videoen her med å si en stor tusen, tusen takk til dere som har sett på Vlogmas og Vlogmas-videoen i år også. Det er den koseligste tida i året, og jeg er ganske sikker på at mange av dere tenker det samme. Det blir et sånt lite fellesskap når vi går inn i juletida, så er det sånn, ja!
Da er vi i stemning og sånn. Vi begynner vel kanskje å tenke på Blogmas litt før dere, men så fort sommeren er over så begynner vi å få liksom litt meldinger her og der fra dere som ser på oss om at åh, nå gleder vi oss egentlig veldig til Blogmas. Fyller oss med veldig mye glede fordi at vi gleder oss jo til Blogmas vi også. Vi er tilbake neste år med Blogmas og Vlogmas, og så sier vi ha en kjempefin jul. Kom tilbake i morgen for en ny Blogmas og Vlogmas video. Og så snakkes vi. Ha det! God jul! God jul!